Har du lyst på det siste trykket av Odd Nerdrum? Hver dag frem mot julaften så presenterer vi et grafisk blad som er tildekket. Og du kan være med i loddtrekningen ved å svare riktig tittel i kommentarfeltet under. Hvem vet? Kanskje det blir ditt navn vi trekker ut av bollen? Bli med i Nerdrums grafiske julekalender.